Alf Prøysen vokste opp i et samfunn der mange hadde knapt med eiendeler og liten innflytelse over egne liv. Men budskapet i diktningen hans, det er at vi alle sammen er likeverdige, uavhengig av stilling og stand. Og gjennom livet sitt så opplevde han faktisk opphevingen av husmannsvesenet, hvor kontrakten ofte var ansett som kun en privatsak imellom husbonden selv og husmannen. Han opplevde oppbyggingen av velferdsstaten, for vår bevegelse vant kampen for et samfunn der vi kan stå opp for hverandre og forhandle arbeidsvilkårene sammen. Det organiserte arbeidslivet er i dag under press. Forskjellene øker, og det er et tankekors at vi har partier som egentlig mener at vi igjen skal forhandle hver for oss. Også privatiseringen forsterker forskjellene på felt etter felt. Og det gjør dem økonomisk, men også med tanke på de mulighetene som vi har i våre liv. Tenk på Statskog. Det er kampen for at vi alle skal sikres lik tilgang til jakt- og fiskeopplevelser. Og vi i innlandet, vi har en forståelse av hva som skjer når naturressursene konsentreres og mulighetene med dem på noen få hender. Kjære alle venner, likeverdigheten i Norge, den har ikke kommet av seg selv. Einar Gerhardsen, han sa at den største seieren i hans tid som statsminister var at ingen lenger trengte å stå med lua i handa. Og vi skal nå få folk til stemmeurnene, for vi skal sørge for at Gerhardsens største seier ikke ender som en midlertidig en, men tvert imot forsterkes og er med oss levende videre. Og vi skal vinne dette valget med et budskap som har historisk sus i innlandet. Alle skal med!